Det har vært hektisk opptur og hektisk avslutning på en lang reise. Men når taubåtene nå var koblet opp her, og jeg så på land, folk sto her og klappet hverandre på skulderen og smilet om munnen. Og når da på toppen Skandivega drar i luren sin tre ganger med en lang på slutten, da virkelig, må jeg si, tårene var i øyekrokene. Så det har vært en veldig kjekk dag å se dem ut og vinke dem av gårde. Båten er ribba totalt ned. Stålet har kun vært igjen. Så totalt ny livekvotor. Nytt kontrollrum, alt på elektroskiftet. 230 km med kabel er skiftet. Malt opp og forseiling på bunnen og bunnstoff, etc. Så det er fantastisk. Nå går vi til Kristiansund og legger oss i oppgang på sterkeoder. Og drift skal drive trening og opplæring og gjøre seg klar for å gå ut i havet i andre kvartal neste år. 20 nye år ute på feltet med forhåpentligvis trygg og sikker produksjon.